God morgon og hjertelig velkommen til Møti Ebenezer morgon, som vi hiltna i sin ørvis i hatt. Men det godt å komme sammen og minnes Herren. Og vi ønsker at dere hjertelig velkommen til som sitter rundt om i landen og utom land og denne øsene. Hjertelig velkommen. Vi får begynne synge sangen nummer 1243, det som har sangbok, «Før to okkum god Jehova». Annars verer han. Synge endelig vel vi okk. Nu har jag Rólant til Skorini. Hjertelig velkommen at minnast Herren, første dag og i vikene. Herren sier, «Tog her som tvei etla trøyere sauna saman i navnet munnen i midt i middelen tarra. Herren en sami i det. Om vi sitter her i Ebenezer etla heima vi hus, har vi et samfunnet hverst vi annan og vi Herren. Om vi i fyrjon etla utanlands, har vi et andalet samfunnet hverst vi anna, til Herren nær vi anda søgnen. Vanliga minnast vi til Herren første dag i vikene om båre og om året. Ta vi suttja han i minnen av båren. Og i det færa vi eisen at suttja Herren, men ta verer i åren.
Vi tverra saman vi öllum tykkun som nu suttje og lusta at det var samfella vi Herran og i bøn, låsanje og åregods. Koronavirus kan ikkje hindra okkun at det var samfella vi Herran. Apostelen skriva jo, hver skal skilja okkum fra kærleika Kristusar, trångt, engist, ætsøkn, hungur, nætjenleitje, vante edla svør? Nei, og i öllun hesun meir enn sikra vit vi honon i elska i okkum. Og så legger apostelen at træt, viser ui at hverskje deg edla luiv, hverskje enklar edla herradøme, hverskje det som nu edla det som koma skal, edla makter, hverskje det høva, djupa, edla neka anna, og i skapt skal få skilt okkom fra kærleika Guds og i Kristi Jesus i Herre okkara. Omstøvnar vid nu liv og under kunne ikkje hindra okkom at hava samfella vi Herran. Hesa fyr bæra av ørvus i hot. Hvordan opplevde Johannes apostelen fyrsta dag og i viken i eina fyr? Han opplevde fyrsta dag og i viken i ørvuset, han sa at handan stongdar dyr. Og en annan fyrsta dag i vikene av gammals aldri satt han i fangsli av Øtne Patmos. Og han skriver, «Ta no kvöldu var komi henda fyrsta dag i vikene, og dittna var stongtar her som lærersvennerne våre av Øtta fyrir jøtenon. Kom Jesus og stå mitt i middelen tarra og sier vittar, frier vere vittikum. Og settni av gammals aldri skriver han, Johannes, som brauer tykkara, og har lod vittikon i trångtene, rujtjenon og tålenon og Jesuset, vær i øytene som kallas Patmos, fyrir års Guds skuld og fyrir vittnesborar Jesus skuld. Og ta skriver han, kom i borsterikking og i andanon, nær det Herrans, og hørte at han fyrir meg herra rødt. Og så legger han at træt, ta jeg sa han, Herran, fattelig som deir nir fyrir føder hansara, men han leie høyre håndsøyna av meg og sier, øttast ikkje, i hin fyrste, hin sørste og hin livande. Var deir, men higg i livande og i alter og atlar æver. Have liklar deians og deir rujtjesins. Hvordan kunde hetta byrja til? Jo, Kristus hin opprysne livande som kommer til okkara, vi anda og åresøynon, hver enn vid stødd. Han fikk en åpenbering fra rymdene, som det var netenon, inn av sjølva nedhinnena, og så lesna skriver han. Led okkon bia. Gåe feir okkara, vi takka ter fyrir omsorgan og nærværet tøyna. Tu sier, kom i her til moin, alltid og strevast og hava tungt at bera, jeg skal gjeva til kon kvil. Tægje og mot at jeg kunne lære av mer, til spekfør og mjukur av hjärsta, så skulle dit finna salon tykkar av kvil. Til og mot gagnligt og bere moin løtt. Feir i himle, så leis takkat vi ter, fyrir tøyna nøye og tøyna omsorgan. Vi koma til tøyn og i trunni av lyfte tøyne. Og vi sutja til og i årenon. Verj okkom, verj land og folk okkara og mynduleikar. Vi bia og Jesu navne. Amen. Vi får synja sanje nummer 541, 541, Sæl sálin som frelsaren hever til lod. Hever til vi. Sæl sálin som frelsaren hever til vi, eier åndsuna Herran og tjan. Ånden tunga fær sagt fra tog glede tog trygt, som hans vinner fær Herran og fra.
sin frior mun, og styrer nu inn, og til han som hans nåde nærvann. Trunne fikk lod i hans løfton, og tog kan vi at lange løyga av han. Ja, en himmel der vera, Jesus nær, se at kvila som barn ved hans brøst. Vera frelsor ur deia, ur vanda, ur synd, eia alt det som løyve gjørs. Tog God elskaje meg, og han valgte meg ut, gav i deia sin son fire meg. Og hans rønna mer varte, og onde mer tæt, at i ødlom og han løyde Nu har vi Ingvard Petersen tal. Ja, god morgen, alt sammen. Og vånande selv om omstøvene i arbeidet, så kunne vi njøte en av løte sammen, og hitjen i årgods, og få noen sannleggere vi okkun, og noen trøstar år, og noen ting som kunne jeg kjenne liv okkara. Jeg kunne huske meg at ta så ut fra 1. Pætursbrævið kapittel 1, og fra vers 3 til 25, og det som jeg kunne sett som yvirskrift iver, det som sagt Hetta frelsa okkara, at ta så om okkara frelsa. Og jeg kunne også ha byttet opp i 2 parster. Den første parsteren som fra vers 3 til 12, tåsar om en fastan sannleika, så det vil si okkara støv i Kristus. Og så gjerne jeg hitje etter vers 13 til 25, som kanskje løyter mer av det praktiske, som tåsar om okkara stand nu vid liva for honom. Og kan jeg sette et vers iver henda tekst, og kanskje en helt øren brevet, så i Hebreabrevet et vers, kapittel 12 og vers 2, som sier, «Hevandi eione vend av Jesus, opphavsmann og fullkomnare troarnar, som for gleden og i fyrjone la tålen leia krosse, og lei ønskje i vannærna, og sitter nu i høgre søy og hasades gods.» Hetta at hava eiene av han og i øtlen omstøvun, hva enn vi så skulle i jøknun. Men hitja vi etter som fyrsta parsten fra 1. Pætursbrævið kapittel 1 og vers 3-12, så sutja vi trutjar sannleikar som styrkje okkara alit av Herren Jesus Kristus. Heter okkara støva i Kristus, og jeg får lesa det i parsten, jeg får først lesa vers 3-5, som okkara framtøyar utlitt. Dette byrjar vi framtøyene, så får det til nutøyene, og så hikker det til tatøyene. Ikke akkurat kronologisk som vi hadde gjørst da, men såleis vil det gjørst her. Trutjer sannleikar og styrkje alite, og fyrst framtøyar alite. Her stender i vers 3, «Lova vi være god og feir okkara, Jesus Krist, som etter store miskunnsøyne hever endurfødt okkon til livande vogn vi oppreisen Jesu Krist fra hinodeio, til oforgångelian, odolkajan og ofølnian arv, som tikkun gøymter i himmelen. Tikkun som i kraft Guds varvat vi trygg til frelsa, som til reier av åpenbæra og sørste tøy. Her sørger vi okkara framtida utlitt, og det byrjar fyrst at lukka som vi tøy som drever, det som frametter i løyvi okkar. Han brukar hesa åring i vers 3, endurfødd okkon til eina livande vogn, eina trygga vogn, vogn dårdgods, det som drever okkara løyv.
Og i Rombraunen kapittel 5 og vers 1-2 tåsar det om det samme, det sier Hetta, «Rattvisgjørd av trygg hava vi nu fri vi god, vi Herre okkara Jesus Kristi. Vi honom hava et eiste finnes utgångt i trunne til disse nøye som vi stand i», og så sier han Hetta, «og vi råse okkon av vogn dård gods». Det vil si Hetta drever okkon og okkara tankar til ein framtøyar tryggleika. Et nokre andre vers, og i Hebreabrevn 6, vers 19 og 20, sier det samme, og vi gjør en åren sjølvande, det sier at i tarre vogn har vi eins og trygt og fast atjer salarenar som for inn forhenge, her Jesus som fyrrenner i okkara for inn, han som gjør det høvesprester i allar æver av hotte Melkisedeks. Altså det vil si en levande vogn, ikke en deia vogn. Peter tåser om seg som vogn som en arv, som vi eier heima og i himmelen. Og han tåser om han og hentet hatt i vers 4, han sier, han oforgångelig, han odolkande, han ofølnande, og han gømt i himmelen. Han nevner hese 4, lukka som løsingene, gosse Tryggur hesen arvren og da han brukar et år i oforgångelig, så mestrer det at deien hever ikke valgt av hesen arven. Han Tryggur for okkon. Han odolkande. Detta mestrer at synd hever ikke averskan av hesen. Bakterier har ikke averskan av hesen. Viruser har ikke averskan av hesen arven. Han avfølgende. Det vil si at han blir ikke det for gammal. Det ikke som sier at han hett og hetta datoet, så gjelder hette ikke mer, eller så hetta spilt. Det avfølgende. Og så nevner han hetta hver han han sier han gømter og i himmelen. Og kan det være tryggere til jeg bo i England og hetta innbruddet, kjenta innbruddet var i Hatton Garden og i påskavikene og i en 6 pensjonister som aller helst har kjett seg øyla negv, valgte jeg bråde inn i et trygdarskap, et trygdarrum her som negver Jimsteiner og andre ting var gømt. Og tar båra seg jøkna vegg som skulle eidas å være for tjukkur å slippe jøkna. Og tar båra i 1,5 meter tjøkken henda veggen ved en hilti maskino og får inn og tar stjåle et virus som var mett. Man vet ikke ordentlig, det var mett av over 14 millioner pund. Og mengar fyrtøkker og folk kom i ringa støvet til at de hadde mist alt som de ått. De hadde gømt alt ut til mest trygga stenen og London som de kunne. Men så kunne de hatta eisene nåast av ofria kroppen, eller folket som yngst i å teka. Men Hetta som vi eier gømt okken i himmelen. Oforgångelig, odolka, ofølnande og gømt i himmelen. Og så sier han Hetta i vers 5, Tikkun som vi kraft Guds varvart. Og Hetta nevnt i at har vi gjørst fyri okken. Så det vil si, vi gjør det ikke. Og til ikke tryggven som dentren vi lagt dra her, men kraft Guds som dentren vi lagt dra. Hetta god og hans kraft som heldur i isen her. Og Hetta verer åpenbæra og i søste tog. Det vil si, ta dårdar tjenesten her. Det vil si, framtiden til okken trygg, hon ligger først, og vi kan se at okkara vogn, okkara lyd av det, og liva trygt og i Jesu nordand i heimen. Det neste som Peter så legger den til det som har vi nå tøyna gjøre. Og nå kommer han til det som har vi rønter og andre ting. Han sier i vers 6-6, han sier i henne, gledas tid tid som nå stutta tøy, ta så skal være hava sorg i alskens rønton. For at rønta tryggtikkara som mengan dyrabære enn hitt forgångslega gull, og ta vir ta rønt vi elde, kan finnas til rås, dård og heier og i oppenbering Jesu Krist. Han elskar tid, ta tid har vi ikke se han, og ta tid nu ikke suttja, men tryggva. Gledas tid ui honom vi ausigelion og dyrmetare glede. Og nå maler vi tryggtikkara frelsa salarnar. Nu for han at ta oss om en rønt som vi mennesker kommer i jøknen, eller vi som vi skulle i jøknen, selv om vi tryggvann eller ikke, så det rønter og i hesson løyvi. Og ta vidar vi kanskje eisen som vi færre jøknen i mis ting her og i det. Men han nevner dette i vers 6, han sier, «Ty kunde gledast og i sorg og rønton». Og til avhavers tar man hikker etter til første samkommen i Apostasjonen 5,
og vers 4, etter at hese lærersveinene tikner inn til Rai og Jerusalem og teire bokeier og håeier, og så der blekar ut til at der kommer ut fra hese støve, og ta stender at her får borste fra Raien og gleder at her var hiltene verter, av være vannverter, eller vannarter for navnsens skuld. Det vil si, hesen lærdommer som vi lærer her, at det ikke bare nega kjeligt at være jøkken og røynter, det skilte til første tryggvande, det skilte at det skulle og jøkken og røynter. Og hvor kunne vi så gledast og Jesu jo, som vi suttje vers 6, hetta djever okkon vire, troar vire, det vil si vire av røyntare trygg, det orsøkjen. Rombrevet kapittel 5, vers 3-5, tås reisen hetta hva det sier, og ikke best her, men vi råser okkon av trångten vi, til vi vita at trångten virkar tål, og tåler røynt sinne, heit røynta sinne vogn, og vognen ikke til skammar, til karla ikke gods uthelter og gjørsten okkara, vi heile andanon som given okkon Det vil si at løyve som vi færre jøkken, som vi røynt, og enda tryggven som vi røynt, og tar måter som vi takla hese tingene som vi kommer ut for, ta viser og gjever okkon ein karakter. Og som vi suttje rombraun og eisen her til Petre, så gjev det okkon ein karakter til det herrans. Og hvor vil ikke standa vi en karakter av gudle av det herrans, ta vi skulle være heima til honom. Og maten og urslitet som vi suttje her ikke nega som heimeren kan døme i, eller heller ikke den kristne heimeren, men heter nega som god hikker og løyvi okkara, gosse vit liva under røynton. Og tog kunne vi gledast at vi var røynt, tog at det gjever okkon et røynt sinne, og så framvegis som vi suttja i rombraun, det virkar og løyvi okkara, og vi vågna at okkara løyvi kan standa til det herrans, og vi kunne suttja det som vi har gjørst og liva for herran, og så som vi har tidsi og liva og gjøkken til røyntonar, at det er godverst at tog det. Han nevner i vers 8 at hese folkene hadde ikke se herran. Han sier, han elskar tid, tog at tid ikke var se han, og tog at tid nu ikke suttja, men tryggva. Og her suttja vi at hetta var ikke folk som hadde liva vid Jesus, og hadde se han, ta i han ble krossfester og reise opp at det, men hetta var folk som seitne var kommet til trygg, folk som hadde lært om han eins og vidt. Og tog kunne vi så vel identifisere okkon og til atjer okkon vi henda teksten og skilje at hetta gjelder eisen i okkon. Han nevner hetta i vers 9, at nøye målet skal være givet for trygg tikkara, altså det vil si å nå målet for trygg tikkara. Og her tåser han om hese endalige frelsene, frelse og salene, det vil si at han dagen tar vi skulle være dårdar kjørt. Vi var frelst, og vi vera frelst til jøkken etter løyve, og vi bliva frelst den dagen vi skulle være heima til herran. Men hukkboren til røyntenar som vi færa og nu i løtene, eller nu i løyven, der hava sånn jeg gjør vi okkara framtid, hos vi suttja til dørtene som vi einanfor skulle være i, og eisne hos vi hitje etter forstøyene som tar vi kommet til trygg på okkar herra Jesus. Vi halda av fram og i vers 20, og her hikker Peter etter forstøyar utlidene. Nu får han attor, han byrjar vi framtøyene, så nutøyene, og nu får han attor til forstøyene. Og her sykja vi en framutjarratt som vi har, han sier hette vers 20, om hesa frelso vært av profeter granskav og rannsagav, teir som profeterar om nøyene og tid skulle få. Ta granska og hvor etter hvordan tøyen var i antikristusar som uthemom var vusti av. Ta han framan undan vittnei om løyingar kristusar og dårdene atana. Og ta må være oppenbera at det var ikke seg sjølvån, men okkon tar tanto vi heson, som nu tikkum boa vid taimon i hava kundgjørst tikkun evangeliet og i heilig andanon som sender vær av himle, hesen som englar troa etter a skoa ennui. Det vil si, nu sutja vi knappt okkara framutjar at vi har nevnt vi at hoksa om høyde vi liva ta, høyde vi liva i forstøyne, høyde vi liva ta i profetane livda. Her talar han om at profetane så ikke alt som vi sutja da. Høyde vi liva ta i Jesus være hjørne og kunne liva og sette i tingens vår ta, og vi lærer eisne og tjøkken skriftene at de så heller ikke alt som seitne verer åpenbæra.
Så vi lever i en avfærdliga framutjaratte att kunna läsa om tingene og suttja hvordan alt gonger opp som blivit profetera. Jeg husker særlig om en kjent profet som heter Daniel. Jeg kan huske meg hvordan spenter han vært, da han sitter og lyser, han vært i utleggt i Babylon, og han sitter og lyser i bøkron i Jeremiasar. Og i kapittel 9 og vers 1 tror jeg omtaler han Hetta, da han leser om at tøyen vi har kommet til enda, ta og det som var profeterer om at det skulle være i utleggt. Og han en av dem som i utleggt. Og jeg kan huske meg hvordan spenter han blivet som han ser Hetta i Jeremiasar bok, og han skriver om det her og i Daniel kapittel 9 og vers 1 tror jeg at Hetta som han satt og les, og hvordan spenter han ble, at nå var tøy kanskje er for heimat, og så får han bya til god om et her. Men seitne så sutja vi deisne at det andre ting som han opplevde sjálfur og som ble givet honom fra Herren, som ikke ble åpenbæret til han, men ble åpenbæret til okkum seitne. Og i Daniel kapittel 12 og vers 8 til 9, her fer Daniel en åpenbæring, han sier dette, I hørte til, men skilte det ikke. Så spurte jeg Herre, hva tritt sørste av hæson? Og Herren sverre fer Daniel, til Jesu år skulle være gømt og innsikla lyka til tog endans. Det vil si, her levde jo en tog hver der opplevde ting som der ikke skilte, og som ble gømt og løgt til endan. Og dette det samme som Daniel fer til å eisen givet til apostlene seitne, og i Apostlasøvnen kapittel 1 og vers 6, ta spyrja apostlene Herren Jesus Kristus, her levde vi innom, der spurte han, hetta tøymen, ta i Israel skal være endurreist. Og Herren sier hetta vittar, og i vers 6, det ikke for tikkuna vita tøy og tøyma, som færen hever avsett av sin egna valde. Og så gjør han tegn på hva de skulle gjøre. Og av verst, om man fyllte i hessen tranen, så ser man at seitne, og i brøven Paulus her, så skriver Paulus om at det kommer Kristus her. Så vi kunne sutja neka som Daniel fikk åpenberinger om, men skilte ikke. Vi kunne sutja neka som apostlene som fyltes ved Jesus såg, men fæta av ikke, tog det var ikke løtan. Og vi sutja det. Vi får alt dette bøylete sammen. Og vi kunne helt i avfram hukte etter Isaias 2 til 3 de ting som vi skriver om her, og vi kunne sutja sammenhengen her, hva det at det var tæsa talan om Herren Jesus Kristus som kom av skulde, og de ting som skulle hente. Det var ikke skilt at samtidig syne. Vi kunne hukte etter Isaias 31, som tåsar om at Herren kom inn hente heim, og i samme verset, og framhaltande tåsat om at han fra kom atri inn i hente heim. Og Herren teker sjálfur hese vers, og endur teker det i Lukas 4, og tåsat bare om den 4 parsten, men ikke den 17 parsten. Kvui, til det var ikke klart enn. Vi liva og en tøy hver ofætlig framutjaratter. Vi kunne fære til Salm 120 som David skriver, som er underfulle salmer som tåsar om kongavelte tja honom, men og i profetisk form om kongavelte tja Messias. Og mitt i salmen kommer hese i år, her stender det at Herren har svåret at han skal ikke engra til prester i alle æver av samme hatt som Melkisedek. Og her kommer navnen som har ikke vi neka a gjera tja David. Og jeg kan huske meg at David har vært stordre av andan når han skriver hese ting, så har han selv lyset at han har sagt, hva gosse passer dette inn og i mot kongavelte. Og ta, så ikke jeg vet settene, ta brev hebreerne vil skrive, så vil just dette verset brukt som forklarer oss det som god færre gjør. Og at dette det som mestjer at Herren Jesus Kristus, som kom inn i enda heim av at Juda, kunne eisne være prester etter hotte Melkisedek. Så la oss sutja vi atter i skriftene, vi som lever og i hesen døven, gossi og fætlig vel alt passer sammen, og vi kunne lese om disse menneskene som vi da ser i skriftene, og hokse om dette. Det var utroligt at skulle leve i disse tøyene, men det er enda utroligere å leve i det, til vi har en ofætlig framutjaratt, at kunne legge seg ting til sammen, og sutja hva det god gjør, og i det mittelen okkara. Og tar vi så hittet her som Simon tenker noe sammen, framtøyene, vånen som ligger fyrir okken, hentet fasta vån,
Og til rønter som vi får gjøkken i det, og så tar vi det ikke atretter, og vi sutja profetien i andre ting, så sutja vi at dette passer så offentlig vel sammen, og det gjør oss styrke til at sette okkara fotlevån og hendan herra, som vi talar om i året Guds. Underfullt av vita, heter det som driver okkara liv. For av så til siden og helt av hesum brevene, siden og helt av hesum kapitlet i 4 Pætursbrævið kapittel 1, så sutja vi at i ljósen av hesum sannleikanen, hva han har gjørst, det som drever okkon, det er røyndene vi fer gjøknon, og profetiene som vi nu kunne skilja nek betur, og i ljósen av tog, så ber han okkon gira lendar sinnes okkara. Og atter her kunne vi lukka som vente okkon atter til hetta vers som er nevnt i fyrsten i Hebreabrevet 12, vers 2. Det vil si at skilja vi okkara støv i Kristus, så avvarskar hetta okkara liv. Det stender i Byrjan kapittel 12, vers 2, hevan de egne vent av Jesus, opphavsmann og fullkomnare troarnar, som for gleden og fyren la tålen leia krossi og lei åndsju i vannærna, og sider nu vi høgro søju hasades Guds. Om den fyrre parten fokuserer på hetta at han som fyrir gleden og fyren la tålen leia krossi, så det lukka som nu av vi tfæra til himparten som vi hevan de egne vent av Jesus. Nu det det som skal lyttas fram, at vi skal ha egne vent av han. Det trygger sannleikene som styrst i allite, det vil si framtøyen, nutøyen og forstøyen som nevnte, der har nu en averskan, en livsaverskan av hvordan vi lever dette livet. Det vil si tro i lyfte, og så trygger averskaner. Og det første som vi sutjer fra vers 13 til 16, og her et lyfte som gjør en som lever ut i tryggleikene at Herren Jesus Kristus han som han Han gjør det som han lover, bei ut i profetiska formen og eisne vi framtøyene. Han for å lykkes ferden, så gjør vi i vers 13-16. Han sier dette, «Gyret til lendars tikkara, veri edru og sette helt og fullt vogn tikkara til nøyene som tikkun veitest i oppenbering Jesu Krist. Som løyen bøtten skulle det ikke skikka tikkun eins og over, ta til livdi etter listen og tid visste ikke beter. Nei, etter hinnon heilaja, som kattla i tikkun, skulle eisen tid være heila i ötlun erbor tikkara, du skriva tid skulle være heila, du heilaur. Det vil si, vi drar byen her, vi fyrst i at lydjast og bliva lyg færnum. Og til bliva vi, heter lyfte, at vi bliva til, vi stinn i okkara støv, det vil si, vi setter allit okkara hva han hever gjørst. Så færa vi at liva et liv som lukt færnum. Nå, hatta kan ljóa at sindra alvarslitt ta i sida, hvordan gjerra vi hatta. Men hatta det som vi leser i fjallapratikene, Jesus lærte lærersveinene i fjallapratikene at der skulle gjerra noen ting. Der skulle være bedre enn hyggelarene i synagogene, og han endar nemlig vi her som som åren som siteret her i vers 16, at de skulle være heila, og en så færmoen heilaur. Og en kan så spyrja, gosse hetta så nått og i praksis? Jo, han sier her, gyre lendar sinnes tikkara. Hette hever nega vi gosse vi hugsa og gosse vi liva. Vi setter okkara full og alit av det som gjørst fyrir okkom, av nøyina. Og ta jeg setter mot full og alit av nøyina, ta liv i et liv som lykkes færne. Og gosse skal man så skilje hetta. Vi ikke syndafri, men Jesus lærer øyla greit i fjallapratikene at vi kommer best til himmels og kunne best leva et liv vi honom vi ikke leva etter okkar egnu rattvise. Det vil si at jeg kan best leva etter hans rattvise. Det vil si at jeg kommer til himmels til han rattviser. Jeg kan leva i nær vi færen og hava samfunnet vi færen til han rattviser. Jeg kan hava samfunnet og genge jøkken hetta løyve vi Herren Jesus Kristus til han rattviser. Ikke til at jeg rattviser, men til hans rattvisgjering. Og i honom som han løyges færen og jeg setter i han og to setter i han, så vi løyg færen. Hetta mest ikke at vi syndafri til vi lever i sin heime, men synd okkar golden fire. Og at han hatt vi i himmelen. Vi som han til vi i honom.
Og tog det at gira sinnes okkara, set okkara alle av te, og ikke av ting som vi har gjørst, hverskje ringt eller godt. Vi blir ikke frelst av okkara verskom, vi blir helt ikke ofrelst av okkara verskom. Vi blir frelst av verske Herre Jesus Krist, og vi blir hilden av verske Herre Jesus Krist. Han og færen eit, og vi blir ui honom, og vi skulle leve etter løyve, og i tøy mentala standum av vi blir ui Jesus Krist. Det vil si, vi får ikke ut i etter løyve og si, jeg gjør som jeg vil. Nei, i livet og ikke være ens og Kristus. Nå kunne vi ta, nei, vi er mennesker, men det er Kristi rattvise som vi med etter og som rattvis gjør okkom. Da seitna vi sutja atter ein styrke og etta sama at vi skulle til atjer okkom vi frelsoverste. Vi sutja hetta i vers 16 til 21. Han skriver hetta, ta i tid akadla han som fægir, og i dømer utan å gjøre mannamon, etter verset hvers eins som lever i øtta utlegtar tøy tikkara. Til vita jo at det var ikke vi tøy som forgångsligt silver i etla gudle til våre leiskjøpt fra dare atbør tikkara som arva vær fra fetrenon. Nei, det var vi dyra blåe Kristusar som av lyda leisen og dolkan og lampe. Hansara som kjente vær fra man undan, Arn heimri var grundaver. Men vær oppenberaver vi enda tøyernar for tikkara skuld. Som vi honom tryggva av god, og i rast han opp fra hinnom deg og gav honom dørd, så at tryggtikkara eisne vogn til god. Og det som skiljer hese versen at ein tryggvande, og vi som tryggvande, vi skal til atjer okkom vi frelsoverste. Det vil si identifisere okkom vi frelsoverste. Og hittar vi det etter karakteren av gode, så sutjar vi at han nevner han god som ein som ikke gjør mannamon. Vi mennesker strøyas sjålande vi mannamon, og ein kan sjående hoksa at lever man i en samfunn, så det alltid iva mal om det nu til rattvisa som fer fram. Men her får vi lukkes man har vissu av at hetta som vi lever i, frelsoverste, og hentan god som vi har sett okkar alit av, han gjer ikkje mannamon. Vi kunne løyde okkom fullt og fast av han. God gjer det som ratt. Og han heldur av fram, vi har nevnt hette i vers 18, at det ikkje av tog som forgångsligt at hette oppnått. Han tåser om det som vi har arva fra fedron okkara, og han nevner det som dare atbor. Vi oppfører okkom som forfedrar okkara, vi lydjast foreldren okkara, og vi oppfører okkom ofta som okkara forfedrar. Men Gud sier at det ikke så til honom, det ikke det som forgångsligt. Han ein god som utan mannamon, og han nevner hetta eisen i vers 9. Han nevner blå Kristusar her. Nei, det var vi dyra blå Kristusar som av løydaleison og ådolkaon lampe. Og atter her kunne vi brukt dette året og forgångsligt ådolka løydalest. Det vil si hette helter, hette fullkomme. Han bruker dette året ådolka, og som i skilje dette året så mestrer hette nok nøylige offra. Det vil si at det rent, og tanken i hesson nok ta i tan ærlige båda der han var at et offer ble dripet, og så gikk det helt år til atter et offer ble dripet. Og en kan huksa seg at i tanken og førsten så det huksa, nå nekvar sinter gjørdar tjøkken åre, og nå kommer man til da offeret atter skal offrast, at ta mest sinter, og det ganske ring samviska, og så ta offeret akkurat offra, så akkurat som nå det dekket atter, og nå godt, nå det rent og nytt, og så la seg det ganske mengan huksa. Men ideen her heter alltid nytt. Heter alltid nytt, og alltid nydelige offra, selv om Herren Jesus Kristus døye flere 1000 år siden, eller 2000 år siden. Så det et nydeligt offer, og det ble verande frukst, offergångsligt, ådolka og lydalest. Han nevner eisen Herren Jesus Kristus i vers 20. Han sa som kjentur var framan undan åren heimre var grundavur, men var oppenberar vi enda tøyernar for tykkara skuld. Og det er avverst da man hikker til sånne åren at det er veldig greit at Gud hei en atlan årenskapan av heimenon.
Han visste hva og han yngste gjøre. Det vil si at deg i Jesus var ikke en ekstra planer som kom inn til at folk ikke tok mot honom på en veien. Men dette var atlan Guds. Jesus Kristus var utvalter og videre sett ui han. Krossverket var ikke en ekstra planer eller noe som var gjørst i hastverket. God atleie krossverket tog at han elskar okkum. Og det just det som profetene bært så og i bråten, og som englene drømte om at suttje inn i. Hetta suttje vi til det. Det tredje som jeg ønsker å nevne, og det seneste i hesson parten, fra vers 22 til 25. Og her tås det om hetta at vi som tryggvand, som liv og i hesson, vi eier å bære frukt. Etter at det har renset salertikkere og lyttene for sannleggene til broverkarlega som ikke bester eite, hever brennande karlega hver til annan av regnen hjärsta. Tid som endefødd ikke av forgåndsligen saie, men av forgåndsligen vi åregods som lever og værer. Til alt kjøter som græs og alt dørtes som blomma græsens, græset følnar og blomma tess følnar av, men år herrans værer i atlar æver, og heter året som tikkun kundgjørst vi evangelien om. Vi frelst, og vi sett i han til å bære avvøkst. Og da jeg leser Hetta, så husker jeg alltid om Johannes evangeliet. Jeg husker særlig om Johannes evangeliet kapittel 13, og vers 34 og 35 som sier Hetta, og heter Herren Jesus Kristus som talar ved sine lærersveinar. Han sier, nytt på djev i tikkun, at tid skulle elska kvann annan, som jeg har elskat tikkun, skulle tid elska kvann annan. Av tog skulle alt sanna at tid lærersveinar moiner, at tid har karlaga kvann til annan. Og han heldur fram i Johannes evangeliet inn i kapittel 15, hvor han tåser om vintreie og greinarna og avvøksten. Og her tåser han om at greinarna skulle bære avvøkst. Han tåser om at greinarna skulle bære meir avvøkst. Og han heldur fram at greinarna skulle bære nekvann avvøkst, og at her skulle bære viverandi avvøkst. Og dette det som ligger av okkom. Og så sier han mitt i øtlen her, men vi kunne ikke gjøre om vi ikke i honom. Det vil si at greinen kan ikke bære avvøkst om man ikke ui vintrenom. Og halda vi da fram i Johannes 15, så sier vi at avvøksten karlaj. Elskje kvann annan. Og dette ikke kjensler, dette ikke følelser, men dette en bevuster karlaj av å være god vi kvann annan, at innskja kvann øren til besta. Og hva ikke til besta enn å vite at vi bjør himmelen til mennesker. Vi bjør dem om sannleggen om Herren Jesus Kristus, så at alt som vi kjenner har en adgang til Herren Jesus Kristus, og vite til at det er en framtid vi honom. Det er den største karlagen vi kunne bjøre. Så er det karlagen at vi kunne hjelpe kvann øren, at vi kunne være om kvann annan og innskja kvann øren til besta, lytte kvann annan opp og være det beste som vi kunne fyre i Herren. Han sier i vers 22 at elsker vi rein og hjärsta, ikke som hygglarer, ikke for å være elsket av øren, men vi elsker til det som Herren ber okkom gjøre. Han minner det eisen i vers 23 at årgods har kraft, og at det her vi elsker å bruke året til å løse hvor han er. Det er ikke hva vi har oppvokset selv, men det er hva vi skiljer fra årene. Og så nevner han Hetta, som virker sin underlett i vers 24. «Tog alt kjøter som græs og alt dørtes som blomman græsens, græset følnar og blommer tess fettle av». Hetta er et sitat fra Isaias 4, og vers 6-8, som kanskje har vært sett her for at vise okken at vi eier ikke å rose okken av sjølve. Okkara roser alt i Kristus. Det som vi og det som vi gjør, det alt som græs, det følnar. Dørten årgods, og det som God gjør og gjøknon okkom. Isaias 4 talar nemlig om der bor kom Kristus er, han første vær at dødja for okkom. At jøkna mølaga å bli frelst, og det neste å komme atre etter okkom. Så jeg vidt alltid kunne være sammen vi honom. Så som skiljer i denne kapitlen, så sier jeg vers 3-12, nega som kjenner frelsene, en faste sannleik som hever vi støv okkara gjøre. Han klettren, hette til som han gjørt for okkom, og tog i byen om at hitje etter tog.
atter og atter, og minna meg sjálvan av det. Og vers 13-25, det som hever min standard gjør, det praktiska, det som skal eikjana meg, som best oppnått ved at hitje etter honom, hva han hever gjørst fire meg. Skilja vi støv okkara i Kristus ratt, så avvarskar hetta okkara stand i Kristus, og så løyve til okkum Så her har vi denne ratta fætan av hva eikjent frelsena, så vil frelsa okkara, eller frelsa okkara eisne eikjent av heimon ratt og eikjent. Og det finner vi bare i året hans her, og lese om han. Så til endan, så vil jeg bare ønske at Herren signar et år til okkara, og signar kvann einstagan, og varva til okkom, og hjelper okkom hava egen event av Herren Jesus Kristus. Amen. Vi får synja sanje nummer 836, Tryggur og Jesu ørmum. Tryggur og Jesu ørmum, og vi hans heima brøst. Her finner salmur kvulu, her verur myrskur ljøst. Her en sjallan forsmak, glädje kan, som her folk skal njóta, ta ui suttje han. Tryggur Jesu ørmum, og vi hans heima brøst. Her finner salmur kvulu, her verur myrskur ljøst. Tryggur Jesu ørmum, frøyur fra tung og sorg, terrande strui og sturan, låa mer ei ut ui bor. Ive og rasla svinna, grøt vira sjup og sår, best nekrar flere røyndir, best nøkur flere tar. Tryggur Jesu ørmum, frøyur fra tung og sorg, terrande strui og sturan, låa mer ei ui
tykkar kommer enda nu. Vi kommet til endan av som nedvarpa møten ur Ebenezer. Og om man har løte om 20 minutter, så blir sunnudagsskúli nedvarpa. Så blir endelig verande og loja, badnasanger og søver for bøtnen. Da jeg har bygget, så synes jeg vi tar seneste sanger. Vi skal bygge sammen. Gå og god og fær okkara. Du som hever gjørst alle heimen, du som gjør ødlen liv og anda og alt. Vi takkar deg for at vi kunne kjenne til vi trygg av sånn Jesus Kristus. Vi ber at du sikna til veiko og til sjuko. Giv du taimon tøyn fri, og vi ber tøyn fri i land og folk okkara. Sikna løkman, landstyre, løkting. Jeg tager rattar avgjer i hesson trublo tøyon, og bia for tøym som starvast i høsseversen. Sikna land okkara, og sikna folk okkara, og vi bia hessa bøn, og i navnet Jesus er. Amen. Vi synger sangen nummer 284, Hvat kann som navnið Jesus. Hvat kann som navnið Jesus, okka ei byrra brøst. Hvat kann som tæ ur sorgun, gjera at lagt og ljøst. Vækursta navnet ljóar, fyret du frelst og sal. Hetta navn høgt at gjera vårt haksta mål. Underfullt og største navnet Jesus, vakrare enn eka annan navn. Lovpris og høy til navnet Jesus eier, nu og jøgnon atlar lang og everlar. Hetta dyra navnet trygt med leier, jøgnon storm og myrskur det om det. Inntil hans ørna hånd med føre inn og Sions stjern. Lyd at han farn og døvun, minst at det sund og ar. Hugsa om gleie tøyer, hugsa om sorgar tar. Hvat vår hals utvire, hvat vær en trygga havn. Jøgnon alt ut her møte utan Jesu navn. Underfullt og største navnet Jesus, vakrare enn eka annan navn. Høy til Jesus eier, og jøgnon atlar lang og everlar. Hetta dyra navnet trygt med leier, jøgnon storm og myrskur det om det.
näka annan navn. Lovpris og høynur, navnet Jesus eier, nu og atlar evernar. Hetta dyra navnet trygt med løgn, Jöknu storm og myrskur det om det, inntil hans harda hånd til meg, fører inn i Sions sted. Takk for det, og halt i av fremme savna bøttene og ikke et sunnudagsskolen.